Han flydde to ganger over kongen på denne turen. Han var hjemme når han var ombord på skipet sitt også. Vi kan bare fortsette stille og rolig opp til Frognerparken. Frognerparken også. Her kommer Frognerparken. Gustav Vigeland med sitt livsverk. Og monolitten. Nå får vi ta et... En liten tur og kikke på Holmenkollen. Jeg har grått Holmenkollen I dag. Jeg tror jeg faktisk Stein-Erik Hagen bor. Da skal vi ta en runde, og så skal vi nedover mot Nydalen, Ullevål. Det har grått I dag. Holmenkollen Park Hotel. Og... Nei, det blir fint vær I morgen, så...
Ser du Ullevål? Ja, ok. Åja. Her er Rikshospitalet. Rett frem er Ullevål stadion. Litt til høyre. Der. Skal det snart spilles kvalikkamper? Og hvis du går litt ut nå, så får vi også Nydalen til bortover der, ja. Må ta et bilde, der har vi jo TV 2, har jo studio I Nydalen. Her kommer Nydalen, og TV 2 sitt studio akkurat der. Litt tilbake. Der TV 2 studio omtrent inn I dag. Og så ligger jo BI her. Campus BI, som kjempesvært. Der står OB-busser utenfor TV 2 studio I Nydalen. Jeg vet ikke, jeg skal sjekke. Kan vi ta en swipe, liksom sånn at vi tar et stort bilde av Oslo herifra? Var Christian Radek der nede, og glemte med han. Nei. Ikke jeg heller. Skal jeg gå mot... jeg vet ikke, jeg har ikke fått noen beskjed. Ligger Nydalen og Alnabru.
Nyland heter det her, og den store godsterminalen og jeg vil ha et bilde av Lillestrøm også. Kø inn til byen. Det var dårlig vær i hovedstaden. Oi. Ja, ja. Nå får vi i hvert fall skikkelig vær, for det jo noen som liker det også. Ja, vi lurer oss under denne her skyen her med. Skal jeg ta opp igjen veiboka, eller? Ja. Men her er det kø, så jeg må ta det litt med ro. Jeg kommer her ved Lørnskog. Den veien går jeg bort til Lillestrøm da, forbi Lørnskog.